Skal jeg se på han da? Så er han veldig... Ja, det der liker han. Sa du? Vi som sittende og sliten og lei, nå vil vi synge en vise for deg, om at kvinner kan si fra, protestere og slåss. Vinne fronten danna, bli med hos oss. Du som står opp for sola og går til din jobb, legg tobakk i pakker og i pannutens fall, sitter du stempler ut for å handle for 5, henter unger hos tante, og så drar du hjem. Så kvelden ved TV-en du sovner inn litt, hvem blir ikke samlebåndsstrømmen din kvitt? Mer enn lønna du får, blir han slite ditt hånd. Drev en skikkelig lønnbruk for kvinnefront. Du må slite med penga, de er alt for få. Prisene stiger, det er det til nå. Du har laget og momsen og mat. Vi krever for bordet med prat. Og til deg som er husmor og trives med det, når ansvaren kan ofte trykke deg ned, selv om andre ikke ser at du sliter så hør. Jobben er like viktig som det andre gjør. Du som føler deg isolert i en stor blokk, ensom i hus hvor deg lever en skokk, begynner plagen med naboen har det som deg. Sammen vil dere finne en annen vei. Unge jenter i nord som er glad i en venn, men får ikke jobb, alt for mange av dem. Ikke flytt ned til Oslo, ikke gjør som de vil. Krev din arbeidsplass, de hører til. Ja, for vise deg følgende kvinnelogikk. Fronten vår har bare en politikk, men er laget for deg som syns noe er galt. Kom, slutt opp, meld deg inn, om det har vi fortalt. I know you go on. Jeg vet ikke hvor langt du kan dra den her. Jo, først når jeg skal bli klimaks. Vi må opp tidligere.